Jeg blir litt sånn varm i trøya og bare, ja, brenner det nå. Og så tenker jeg liksom at, ja, shit, brannvesen, da er det kanskje seriøst da. Hva er det som skjer? For jeg er jo ikke hjemme, da er ingen hjemme. Jeg var på Lillehammer og skulle klatre, jeg og broren min, og så ringer det leieboer og noen fra Verisjør om at det har brannalarmen går. Verisjør sier at de ser på kamera, der er bikkja i sofaen, og så da går det opp for meg liksom at her, oi, bikkjen er hjemme, og det er en brannalarm som går. Da begynner jeg å tenke på hvordan er det bikkjen klarer seg for det her, hva med røyk og så videre, og så hva med store flammer, hva er det som egentlig skjer. De tåler jo ikke så mye. Jeg sitter i et møte, og så ser jeg at Joakim ringer meg. Så tar jeg telefonen, og så forteller han meg at det brenner hjemme. Jeg kommer meg hjem og ser at brannbil står rett utenfor innkjørselen vår. Og jeg løper, tror jeg, opp innkjørselen og bare tenker, å Gud, bikkjen. Og der står det jo en mann i røykdykkeruniform. Og så kommer en annen i røykdykkeruniform ut og sier at du må ta ut bikkjen, for de får ikke ut den ene bikkja. Så jeg roper på bikkja, men han kommer ikke. Så jeg går inn i stua, og da, når han ser meg, så kommer han løpende. Så får jeg ut begge bikkjene. Fra jeg kom, så var de her 5 minutter før de reiste ut. Konsekvensen av ikke å ha hatt Verisjør i den sammenhengen her, det er jo at beredskapstiden hadde jo sikkert vært dobbelt så lang, for da måtte jeg ha ringt selv og sånne ting, og så var jo ingen hjemme, så da måtte naboer ha ringt. Og når naboer ringer for at det brenner, da brenner det. Bikkjene hadde ikke klart seg hvis vi ikke hadde hatt alarm. Det hadde de ikke. Det er jeg ganske sikker på. Brannvesenet var jo her før meg, og jeg brukte 10 minutter hjem. Jeg stoler på alarmen vi har.